Når du holder på å dyrke din egen mat, så er det veldig fort gjort å plante plantene over i for store potter for tidlig, eller plante de ut når de er veldig små, for eksempel. Så for å finne ut veldig, veldig enkelt hva tid det er på tide med ompotting, så er det bare å se under her. Men en gang du ser røttene stikke ut av potten, da vil planten ha større plass å vokse i. Så enkelt er det.